Da den uheldige Sotravalen ble skilt opp på stranda i 2017 med magen full av plast, så var det mange av oss som så at her måtte det endring til. Vi måtte ta et oppgjør med engangsbruken av emballasje og finne alternativer til bruk og kast. Og det er her Påfyll kommer inn som et attraktivt alternativ. Påfyll er en påfyllingstjeneste hvor man får levert sine kjente og kjære hverdagsprodukter i emballasje som blir brukt igjen og igjen. Med Påfyll så kjøper forbruker innholdet av oss, mens emballasjen den låner de. De tomme beholderne går i retur når de nye blir levert, litt à la melkemannen i gamle dager. Når emballasjen er slitt, så vil vi resirkulere den, og på den måten skape et sirkulært system hvor vi i teorien i hvert fall kan gi ressursene evig liv. Vi har alt sett en stor interesse fra forbruker. Og det er ingen tvil om at det er veldig mange der ute som vil leve litt mer enkelt, samtidig som de vil ha en litt mer bærekraftig hverdag. Nå har jeg vært kunde av Påfyll i et halvt år, og det er veldig deilig for det første å slippe å gå i butikken og handle husholdningsprodukter. Så er det jo i skapet, så jeg har alltid produkter tilgjengelig for Påfyll. Og så er det veldig deilig også å få litt bedre samvittighet for å slippe all den ekstra unødvendige emballasjen. Vi er opptatt av å lytte til forbruker, for her mener vi at det virkelig er gull å finne. Og noen av kundene våre har vi også samarbeidet med, sånn at de har filmet seg selv når de bruker tjenesten. Og det gir oss veldig nyttig innsikt i hvordan vi skal utvikle oss og bli bedre. Hei, hei, hei. Vi har gjort det så enkelt som mulig for forbruker å velge Påfyll. Og det er først da vi får til det grønne skiftet. Blir det for vanskelig, tungvint eller kostbart å velge de mer bærekraftige løsningene, ja, da er jeg sikker på at vi kommer til å miste de fleste. Det er mye snakk om sirkulære forretningsmodeller i næringslivet om dagen, men det er altfor få realiserte og konkrete løsninger som svarer på disse problemene. De enorme problemene vi står overfor.